Kveldens gjest en ung leder som har stort engasjement for veldig mange ting. Han elsker å spise solskinnsboller, og jeg vil påstå at han bringer solskinn overalt der han går. Velkommen, Markus Vindenes. Hallo, Elin. Skikkelig kjekt å være her. Ja. Mm. Fortell oss litt mer om deg selv, annet enn de solskinnsbollene. Ja. Jeg 26 år gammel. Jeg kommer fra Askøy. Jeg har studert statsvitenskap og menneskehandel og frigjøring. Til det så jobber jeg til daglig i Misjonskirken på Askøy og i Misjonskirken Ung. Mm. Ja, og hvordan ble du kjent med Jesus? Mm. Jeg er veldig heldig å ha blitt oppvokst i en familie som tror, som har tatt meg med på møter og leirer og til utlandet for å se hvordan andre tror der også. Så blitt rett og slett oppvokst i det, og husker spesielt en sommer, når jeg var ganske liten på Revive, så spurte de om noen som hadde lyst til å ta imot Jesus, og så tok jeg opp på den som en sikkert 8-åring da, og jeg synes det var, ja, det var veldig stort, husker jeg. Mm. Ja. Og siden så har du fulgt Jesus. Og siden har jeg fulgt Jesus, ja. Ja. Og du har stort engasjement i menigheten din. Mm, det har jeg. Så jeg er pastorsønn, så det har alltid vært en naturlig del av livet å være engasjert i kirke og menighet. Mm. Ja. Vi skal prate om moderne slaveri. Og det er mange som tenker at det er noe som tilhører en annen verden. Ja. Men hvordan er dette her egentlig? Mm. Ja, for å ta litt sånn det store bildet først, så estimerer jeg at det finnes 44 millioner mennesker til enhver tid i slaveri i verden i dag. Når vi tenker gjerne 200-300 år tilbake i tid, hvor når vi hadde slaveindustrien, så ser vi gjerne for oss mennesker i åkrene som jobber der eller lager murstein, og på mange måter har ikke det forandret seg, det bildet, og det er det fremdeles i dag. Det som har forandret seg er gjerne det at verden har forandret seg. Og med det så, og i tillegg til det så har befolkningen vokst, og det har skjedd mye konflikter i verden, sånn at verdien på et menneske har gjerne gått fra en 400 000 kroner ned til en fin tusenlapp. Som er jo helt sykt å tenke på at det kan man kjøpe et menneske for i dag. I Norge i dag så estimerer man at det, vi har ikke veldig gode tall på det i Norge, men vi kan regne med at det finnes godt over 1000 mennesker som er offer for det i Norge i dag. Hvordan ser dette her ut i Norge? Mm. Det har nok forandret seg litt sånn gjennom de siste 10-20 årene, men vi vil nok se det i arbeidsbransjen, i prostitusjonsmarkedet i Norge, at det finnes mennesker som blir grovt utnyttet. Nå snakker vi ikke om folk som bare har en dårlig jobb og litt dårlig lønn. Her snakker vi om folk som blir grovt utnyttet med vold, eller med trusler, eller med annen manipulasjon her i Norge. Og det skjer i byggebransjer, det skjer i massasjestudio. Det er på en måte veldig mange bransjer i Norge som kan man oppdage menneskehandel, eller moderne slaveri. Har du en historie du kan fortelle oss? Ja, helt klart. For rundt et år siden så satt jeg rundt bordet med et team i Hope for Justice, som er en organisasjon som jobber mot menneskehandel, og der tikket det inn et bilde på lederen vår sin mobil. Og det som var tingen var at en jente som heter Iris og mannen James, de har flyttet fra Filippinene til Norge, hvor de har blitt lovet jobb, og lovet en god fremtid her borte da. Og de kommer til Norge, noen har betalt flybillettene for dem, de kommer i god tro, og det som skjer er at de blir møtt med vold og trusler, og ender opp som gjeldsslaver her i Norge. De ender opp etter hvert som hjemløse, og Iris, som hun er enig med vi velger å kalle henne, hun er høygravid på dette tidspunktet. Og alt ser ut til å gå gale. Hun har veldig tøft svangerskap og opplever mye smerte og blødninger, men tør ikke å oppsøke hjelp, fordi hun er redd for at den hjernen skal bare bli enda større. Men det som skjer med at Hope for Justice, vi har et team som jobber utadrettet, og de klarer å oppdage Iris og mannen James ute i gatene i Oslo. Og heldigvis så klarer vi å gi dem hjelp med en gang. Vi ser at dette er akutt. Vi klarer å få dem et sted å bo og trygghet for den nære fremtiden. Og det som skjer når vi spiser lunsj, og det bildet som tikker inn, det er rett og slett Iris og mannen og lille babyen som er nettopp født ut i frihet. Og det er jo skikkelig herlig og skikkelig fint.
Og nå så lever de i Filippinene i mye tryggere rammer, sammen som en familie. Men det som denne saken også ledet til, var at vi oppdaget 5 personer som har utnyttet i tvangsarbeid. Så dette er pågående politisaker nå i dag. Ja. Og er det sånn som det er på film, med type sånne bakmenn som har kontroll på de og truer med ting og sånn? Ja, helt klart. Det er det. Og så er det, dette er en økonomisk kriminalitet. Folk gjør ikke det nødvendigvis for at de skal være veldig slemme eller for at de er veldig onde, men dette gjør de rett og slett fordi at, ja, de skal tjene penger. Og da er vold og trusler, det er metoden. Og, så det er mye av det vi kan se på film, det kan vi nok også relatere til det som skjer i dag. Oi, har du flere historier? Ja, jeg kan fortelle noe. Jeg var i Kambodsja for noen år tilbake, og da besøkte vi et av Hope for Justice sine senter der borte, krisesenter for jenter. Så det som skjer at når man har hjulpet eller reddet en jente ut, her var det typisk fra prostitusjon, så sendte de de rette krisesenteret. I krisesenteret får de hjelp med en gang, enten det er psykologisk hjelp eller fysisk hjelp, men poenget er at de trenger et sted å komme til etter de har blitt grovt utnyttet. Når vi kom inn i senteret, så husker jeg vi ble tatt godt imot av de som jobbet der. Det var en god stab som var der. Så leder de oss inn i første etasje, og de sier de at her pleier jentene å sitte og se på TV, de pleier å se på tegneserier. Og tenkte jeg litt sånn på meg selv, sånn, tegneserier, det var jo det jeg så på når jeg var liten, så utrolig rart at de ser på det da. Kanskje det er en del av terapien deres, jeg vet ikke. Og så kom vi opp i 3. etasje, og da fikk vi møte noen av jentene. Og da gikk det opp for meg at dette her, de ser jo på tegneserier rett og slett fordi det er barn. Der møtte vi barn i 11 år og yngre som har blitt grovt utnyttet som prostituerte, som mindreårige. Helt forferdelig å høre. Men den gode tingen er at disse jentene her får den hjelpen de trenger. Mange av dem blir gjenforent med familiene sine, og mange av dem får gå på skole, og sånn at vi klarer å på en måte få dem ut av den sirkelen av både fattigdom og utnyttelse, og inn i jobb og litt mer stabilitet i livet. Og du nevner Hope for Justice, og det er en kristen organisasjon, ikke det? Ja, får de høre evangeliet? Noen steder i verden så kan vi gjøre det. Blant annet i Kambodsja så kan man ikke alltid gjøre det. Der er det gjerne noen religioner som vil utstøte barna om de kommer tilbake i kristne. Så vi har lyst til at de skal få en god fremtid, men det er ikke alltid at vi kan evangelisere til de, i og med at vi også har lyst til at de skal være en del av familien sin igjen. Men andre steder i verden så er det muligheter å gjøre det. Når du prater, så tenker jeg på de som er offer for menneskehandel i Norge, som er fanget rundt i dette landet. Hvordan kan seerne hjemme, vanlige folk oppdage at noen er offer for menneskehandel? Ja, det er et skikkelig bra spørsmål, og det er flere ting vi kan gjøre. Og det første er at vi kan vite at vi pleier å tenke at jeg tror det ikke før jeg ser det, men her på menneskehandelsplanen må vi tenke at vi må tro det faktisk for å se det. Vi må vite at det finnes mennesker i Norge som blir grovt utnyttet. Og måten vi kan se det på, det er nok litt vanskelig, men det handler om å se: har denne personen kontroll på alle ID-papirene? Er det sånn at den blir alltid fulgt med en person som alltid svarer for dem? Er det mye frykt i bildet? Er de på en måte alltid nervøse, alltid på hugget på en måte? Har de tillit til andre mennesker? Er det sånn at de går rundt med åpne sår, og du ser at de ikke har fått stelt seg? Hvordan er det de bor? Det er disse tingene vi ser etter, på en måte. Og det er jo veldig vanskelig å se dem. Men når vi vet at det finnes mennesker som blir grovt utnyttet i Norge, så blir det litt enklere å se det på den måten. Er det som regel mennesker fra andre land som kanskje ikke snakker det norske språket, og som ikke vet hvordan de kan få hjelp her? Ja, det er det. I Norge så er det veldig mange utlandske som har blitt utnyttet og blir utnyttet i Norge i dag. Og de har gjerne ikke tiltro til myndighetene eller til politisystemet her borte, siden de ikke har hatt det i sitt eget land. Så de vet gjerne ikke at de kan få den hjelpen de kan få her i Norge.
Ja. Hva slags organisasjoner kan vi ta kontakt med? Hva skal jeg gjøre hvis jeg ser et menneske som jeg tror er et offer for menneskehandel? Det man kan gjøre, man kan ringe politiet, de er til god hjelp. Man kan ringe organisasjonen ROSA eller Hope for Justice. Dette er tre organisasjoner som har lyst til å være med og hjelpe mennesker ut av menneskehandel. Ja. Alt dette med moderne slaveri, det grep hjertet ditt på en spesiell måte. Hvor kom engasjementet fra? Du, jeg var 18 år gammel, og jeg var på en ungdomsfestival, Impuls. Og så husker jeg at på den tiden så var jeg litt sånn, jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre med livet mitt. Jeg gikk i 3. klasse videregående, jeg visste at snart må jeg ta et valg, hva jeg har lyst til å studere, hva jeg har lyst til å gjøre videre. På den ungdomsfestivalen så var lederen for Hope for Justice, Ben Kulian, var der og talte. Fortalte noen historier, og jeg hadde hørt på en måte at det finnes slaver i verden i dag og sånne ting. Men husker den kvelden, når han var der og talte, at disse historiene og disse menneskene, jeg bare så de for meg, og jeg kunne ikke gjøre noe annet enn å tenke at jeg har lyst til å være med og hjelpe til, jeg har lyst til å være med og bruke det lille jeg har med å hjelpe mennesker ut av dette her. Så siden det så har på en måte engasjementet vokst på seg, og jeg har på en måte ikke mistet den brannen for å hjelpe mennesker, og så den har bare vokst. Ja, og så kastet du deg inn i studier, for du har studert dette her. Ja, så de to siste årene så har jeg gjort en master om menneskehandel og frigjøring, og studert dette gjennom et universitet i Nottingham med noen av verdens ledende professorer og forskere, og de som jobber så tett på dette temaet. Så det har vært en ære å være student blant disse menneskene. Det er kjempeviktig. Dette her som du løfter frem, Markus, vi trenger å høre dette, for vi trenger å være våken og se, sånn som du sier, at det kan være noen som, rundt oss som er offer. Ja. Men vi må snakke om en annen ting også. Ja. For dette, du står på trappene til å dra ut i misjon. Ja, fortell. Ja. Du, om en måneds tid så tar jeg flyet til Sør-Amerika, til Colombia. Og der skal jeg bo de neste 10-11 månedene som volontør sendt ut fra Misjonskirken Norge. Da. Oi, hva slags arbeid skal du være med på i Colombia? Så skal jeg jobbe mye i kirke, så skal jeg jobbe med barn og unge gjennom de ulike hjelpe- og bistandsprosjektene som Misjonskirken Norge driver i Colombia. Men Colombia er jo egentlig et land som det er veldig korrupt, og det er et farlig land. Hva tenker du om det? Jeg synes det høres utrolig spennende ut å reise der da. Nei, men jeg tror jeg er veldig sikker på at vi blir sendt ut på en sikker måte, og der vi er på en måte så sikkert som det kan være. Det kan jo så klart skje ting, men jeg tenker det blir jo en del av livet i så fall. Ja. Hvorfor Colombia? Da jeg var 18 år gammel og jeg var på denne festivalen, så husker jeg at Ben Kuli, de historiene han fortalte, var rett og slett faktisk fra Sør-Amerika. Så jeg husker siden en gang, så måtte det vært en liten drøm om å kunne reise til det kontinentet og jobbe med hjelpearbeid der borte. Og så, nå 8 år senere, så får jeg faktisk muligheten til det. Så det gleder jeg meg til. Så når du er der, så skal du faktisk jobbe fremdeles egentlig med dette med menneskehandel og... Det å avsløre det. Det kommer nok til å være engasjementet mitt der borte utenfor de vanlige oppgavene jeg kommer til å gjøre der. Så det kommer til å være noe jeg kommer til å undersøke mer og lære mer om der borte. Ja, hva drømmer du om å se der ute på misjonsmarken? Jeg drømmer om masse, men jeg gleder meg egentlig bare mest til å bli kjent med folkene, lære mye av de, lære språk, og så drømmer jeg så klart om å se mennesker for gjest der borte. Jeg drømmer om å lære mer om hvordan de ser verden, og så håper jeg å være med og kunne lære om hva kan være løsninger og hva er problemet der borte i forhold til menneskehandel, og sånn at kanskje vi kan være med og hjelpe mennesker ut og inn i frihet. Og du kommer fra en familie med masse misjonsengasjement. Ja, hvordan har det vært? Det har vært utrolig gøy. Så min første misjonstur var når jeg var 6 år. Og meg og mine søsken, vi var, og mamma og pappa så klart, vi dro til Filippinene, hvor mine foreldre har vært misjonærer.
Jeg har vært med å starte bibelskole og kirkeplanting og sånn der borte. Og det har vært en fryd og at mine foreldre har dratt oss med på disse tingene. Vi fikk fra en veldig tidlig alder bli eksponert for fattigdom, for rikdom. På en måte, vi så på en måte at verden ikke er så svart og hvit som vi skulle ha det til. Ikke alle har det like bra som vi har det her i Norge. Og det har vært med, jeg tror det har vært veldig godt for oss som familie å oppleve og se verden på denne måten. Ja. Også din menighet, Askøy misjonsmenighet, har vært engasjert for misjon. Ja, det har vært det ligger i navnet. Så det er stor stas å vokse opp i en misjonskirke. Hvordan har det vært for deg å ha en far som har vært pastor? Det har vært mest bra. Det har jo det. Nei, det har vært veldig kjekt. Altså, vi har fått lov å se kirken fra alle sider og blitt engasjert fra vi var veldig små inn i dette. Det har vært en stor del av barndommen vår, så, ikke sant? Så nå at vi går inn i det selv også. Det har hatt mye å si. Ja. Og du har vært aktiv selv i misjonsmenigheten på Askøy. Og du brenner spesielt for dette med ungdom. Ja. Absolutt. Så det har jeg fått lov å, siden jeg var sikkert 15-16 år, jobbe med ungdomsarbeid. Og fått lov å invitere med mange ungdommer og mange venner inn i kirken. Og det har vært utrolig gøy og utrolig stas. Vi har fått lov å arrangere leirer og alt dette her som ungdomsledere gjør. Så det er noe jeg brenner fremdeles for, og det er et stort engasjement fremdeles. Ja, og akkurat nå så er du i gang med å planlegge en leir nå i høstferien. Fortell litt om den. Du, 8. til 10. oktober så har vi en leir i Hyllestad Basecamp, så vi arrangerer den med Misjonskirken på Askøy og Hyllestad Kirke. Så det er veldig gøy, så da får vi invitert alle de andre kirkene rundt omkring i Sogn og Fjordane, til etter det de andre misjonskirkene her i Hordaland eller Vestland. Så vi skal samles i Hyllestad Kirke for leir. Det blir utrolig stas. I tillegg til det så har vi fått jeg er nok en velkjent forkynner, Mike Pilavachi, til lille Hyllestad, som jeg synes er utrolig gøy at han har lyst til å komme til oss da. Det er fantastisk. Han er et stort navn i England spesielt. Ja, det er han. Så det blir veldig, veldig kjekt å ha han med oss. Så gleder jeg meg til å se hva denne helgen vil bringe. Det kommer mange konfirmanter som tror og ikke tror så mye, så jeg tror de kommer til å ha et reelt møte med gjest denne helgen. Så jeg håper folk har lyst til å være med og be for det, da, sånn det kan bli veldig spennende. Når du arbeider tett på ungdommer, hva er det ungdommer i dag trenger? Jeg ser at mange kommer, ungdommer er veldig glad og masse energi, og så opplever jeg også at man får inn masse ungdommer som rett og slett ikke har så mye energi lenger. Og så kommer og gjerne føler seg nesten litt utbrent, og noen kommer der og bare veldig hype på livet, men jeg ser jo det at de trenger et godt sted hvor de får se flere generasjoner, og ikke bare sin egen alltid, som er veldig enkelt å gjøre. At de får oppleve litt trygghet, at de får oppleve at de kan være seg selv mer, og at de opplever at de kan sette alt det presset og stresset fra skole og samfunnet ellers rundt dem, som de opplever på sosiale medier gjerne også. De kan legge det ned og på en måte løfte blikket og troen. Jeg opplever jo at når jeg snakker med ungdommer, så er det et stort gap, for dette har skjedd så vanvittig mye i utvikling siden jeg var ungdom. Du er 26 år. Ja. Når du arbeider med de som er sånn på konfirmantalder, opplever du det? Absolutt, det gjør jeg. Det er utrolig morsomt. Det er blant annet hvordan du for eksempel, jeg tar jo selfies sånn, sant, med de, men de synes jo det er så teit å gjøre at vi gjør det. Det var det mamma gjorde, og det tror jeg teit. Jeg trodde ikke jeg var så gammel, men jeg vil se, så de gjør det på andre måter, og de ligger langt foran meg i alt av teknologi. Ja, sånn er det. Men du er også opptatt av lovsang, du leder lovsang i menigheten. Hva betyr tilbedelse for deg? Det betyr så masse. Det er så deilig at man kan bruke ulike uttrykk for å tilbe Gud. Og så elsker jeg musikk, og det har blitt en stor del av livet. Så det å kunne bruke de gavene som Gud har gitt til å tilbe Gud, det synes jeg er helt fantastisk. Så det å bli oppvokst i en kirke hvor lovsang og tilbedelse har vært en stor del av gudstjenesten,
utrolig stort, både for personlig livet og den kollektive familien. Ja, det er fantastisk. Jeg har lyst til å oppfordre deg der hjemme til å be for Markus, spesielt nå når han skal reise ut som misjonær. Og så har jeg lyst til å takke deg, Markus, for at du kom i studio og lærte oss opp litt grann til hvordan vi kan oppdage moderne slaveri rundt oss. Tusen takk for at du kom. Tusen takk for at jeg fikk komme, Linn. Det var bra. Gud velsigne misjonsreisen din også.